God morgen, folkens. Ny dag, nye muligheter. Herregud. Jeg hadde jo som sagt besøk av Susanna i går, og hun har nå dratt da. Hun dro til morgen i dag, og vi endte med å drikke litt. Jeg var egentlig ganske sliten og hadde egentlig bestemt meg for å drikke bittelitt, men det ble kjempemye. Det var alt for mye, så formen i dag er så som så. Den er ikke bra i det hele tatt. Så jeg skal ta meg en pizza. Det kjøpte vi jo i går, egentlig for å ha det som kveldsmat i går, men vi spiste jo ikke kveldsmat, vi. Så har jeg også hatt snekker og rørlegger her som har fullført badet, så å si. De skal bare male noe listverk og sånt på mandag eller tirsdag. Hvis du er ny og skulle føle for det, så hadde det betydet veldig mye at du valgte å like denne videoen her. Du trenger ikke være ny for å like den for så vidt. Du kan også være en som har sett på videoene mine før. Det hadde vært så betydet mye hvis dere liket videoen. Men er du ny og skulle føle for det, da hadde det betydet veldig mye hvis du abonnerte. Det var egentlig det jeg skulle si. Dette er da 4 cheese. Den så jævlig digg ut. Jeg har selvfølgelig ikke klart å legge ut Sims-video til tida i dag. Det er rart det der. Hver gang man liksom drikker eller gjør noe sånt, så ødelegger man jo dagen etterpå omtrent. En annen ting som kom opp i dag, som ikke jeg viste dere, er disse sprutbeskyttelsene. Og på den siden, nå er det jo selvfølgelig litt rotet her. Jeg har ikke fått kastet det jeg skal kaste, og det er det pappa skal kaste, og der er maten min, og hei! Hei! Se hvem som er på besøk i sengen min! Nemlig Sam! Kus, kus, kus. En annen ting dere kan gjøre hvis dere gidder, add meg gjerne på Snap, eller abonner på meg på Snap, for jeg får sånne abonneringsgreier på muligheter nå på Snap hvis dere gidder. Og så kan dere sende meg en melding eller noe, for jeg har åpent Snap. Det hadde vært kult. Jeg pleier å ligge og svare på snapper. Og det var planen min nå, mens jeg venter på pizza. Kjempekoselig snapper dere sender meg. Åh, herregud, nå gleder jeg meg. Herregud, i dag la jeg et nytt bilde på Instagram. Jeg er skikkelig dårlig til å være aktiv på Instagram, men jeg prøver. Og jeg synes det bildet var så søt. Det hadde vært kult hvis noen av dere stakk inn på Instagram og følte meg der også. Så skal jeg følge noen av dere tilbake. Det var sykt digg, ass. Jeg er så sulten. Jeg kan ikke beskrive hvor sulten jeg er. Mens jeg nå sitter her og praper i meg pizzaen, så tenkte jeg at jeg skulle åpne noen pakker jeg har fått fra Wish. Se der, ja. Den her virket jo veldig fin. Perfekt. Jeg vet ikke hva det står her. Jeg orker ikke teste den, og jeg er jo sliten. Hvis du ønsker at jeg skal teste t-skjorten og sånt, så må du kommentere i kommentarfeltet, så skal jeg gjøre det i morgen. Her er det 2 t-skjorter. Hæ? For et stoff. Det stoffet kjentes litt rart ut, men sjekk på den. Jeg synes den var så stilig da jeg så den. Men jeg vet ikke hvordan den sitter på, da. Det er også størrelse L, og stoffet så veldig tynt ut. Stoffsøt. Så er det denne. Jeg synes den også var kjempesøt. Bestilte jeg den her. Den synes jeg også var, den synes jeg faktisk var en av de fineste. Den tror jeg også er, ja, den er så L. Det eneste som er å si på er jo at stoffet er rart. Men jeg må hvertfall vaske den før jeg bruker den. Den her. Med sånn liten katt og måne. Den månen hadde egentlig ekkelt trynet når jeg ser på den. Jeg må bare ta en bit. Og den her. Så søt. Jeg klarte å bestille alle disse t-skjortene her med en feil. Fordi det var sånn konkurranse, så stod jeg velg hva du ønsker å vinne. Og da hadde jeg lagt det her i handlekurven. Jeg hadde ikke bestemt meg om jeg skulle kjøpe dem. Så jeg var litt sånn, jeg vet ikke om jeg gidder, men jeg skulle se hvor dyrt det ble for alle sammen da. Og så kom det liksom opp sånn, velg hva du ønsker å vinne i premie hvis du ble trukket ut da. Og så trykket jeg bare, nei, ok, da vil jeg vinne gavekort på $1000 eller hva det var for noe. Og så endte det med at når jeg trukket hva jeg ville vinne, så bekreftet jeg kjøpet. Så det var litt sånn lureri, følte jeg. Så da endte jeg med da å bestille en del t-skjorter med masse forskjellige kattegreier og sånt på. Til 700 kroner eller noe sånt med frakt. Så det var jo dyrt, det var ikke kjempebillig. Og prøvde å se om det var noe sånn, der. Det er håndvask. Du skal ikke ha den i maskin, men det er sikkert på grunn av fargen og sånt på den. Men jeg har jo håndvask på maskinen. Så da går jeg an å kjøre den på håndvaskmodus og se om det funker. Hvem synes du var finest? Jeg synes det var finest. Jeg elsker lille svart. Nå er klokken faktisk 7:30 på kvelden. Sist jeg filmet så var klokka 2:30. Jeg har ligget og sovet. Bare sovet. Nå skal jeg i hvert fall redigere en Sims-video. Og bloggmessen. Nå er klokka 7:30, og ingen av tingene er lagt ut på kanalen. Susanne har satt igjen en sånn her milkshake. Seriøst, Susanne Andersen, sjekk henne ut. Tusen takk, altså. Dette er noe jeg kommer til å kose meg med nå, for å si sånn. Nydelig. Nei, jeg får redigere vloggen, og så får jeg komme tilbake etterpå. Jeg har masse jeg skal gjøre i dag, egentlig, men der har jeg tatt en dusj, vet du. Først tenkte jeg at jeg skulle sette på litt vann til te, for jeg har lyst til å smake på den nye teen jeg kjøpte i går. Peach and mango. Badet er jo blitt helt ferdig nå. Jeg vet ikke om dere så det i forrige vlogg, for det ble lagt ut ganske sent. Men så har han gitt meg feil plater.
Egentlig så synes jeg at de platene var finere enn de andre hvite. Jeg var litt skeptisk i starten, for det er liksom ikke det jeg hadde sett for meg. Få tenkt opp noen sorte håndklær. Jeg har jo da kjøpt sorte håndklær. Som skal liksom matche det litt sånn design her. Jeg har selvfølgelig skaffet meg en skitentøyskurv da. Der får det ligge imens. Må nesten bare bli sånn. Nå er jo varmtvannet ferdig, så da bare tar vi litt opp i teen. Og her som dere ser, her må jeg vaske. Men først, ut med den pappen. La oss smake på teen mens den er varm, eller lunka. Kunne definitivt latt posen være oppe litt lenger, for det var ikke så veldig mye smak i den, men den var veldig god altså. Nei, nå har jeg fått ut pappen. Nå skal jeg straks vaske over hele greiene her. Men jeg har tre batterier, og alle tre batteriene på kamera lader seg ut. Det gjør det batteriet her også, for så vidt. Så jeg lader batterien imens, og så løper jeg til butikken og kjøper noe til i morgen, for i morgen skal jeg ha 24-timers video, tenkte jeg. Så vi preiket når jeg har vært i butikken, for da har også batteriene fått lada litt, og så skal jeg vise dere hva jeg handlet. Der er jeg tilbake fra butikken. Jeg kjøpte med meg fiberbalanse knekkebrød. Det er greit å ha tilfelle man liksom har lyst på noe smått av sulten. Kjøpte meg gigantisk melk. Er det ikke det nesten 2 liter melk? Det kjøpte jeg på grunn av videoen jeg skal ha i morgen. Kjøpte også med meg 2 pærer. En guacamole. Tyggis. En svær boks med 5 forskjellige julekaker. Greddost. Nei, ridderost mener jeg. Clementiner. Zero, mango og lemon. En urge. En lettvin salat, tilfellig jeg har lyst på noe annet senere i kveld. Og sånne sjokoladeplater. Sånn, da har jeg ryddet og vasket hele kjøkkenet. Egentlig så er jeg litt småsulten. Klokka er faktisk 23:30 på natta, eller på kvelden, eller hva jeg skal kalle det. Det blir vel kanskje natta. Tenkte jeg skulle tenne litt lys, telys, få litt sånn lun stemning her. Jeg synes det der er så fint, det lille settet der borte. Så koster det hva da? 69 kroner eller noe. Nå blir det da søtpotet fries. Skal vi bare ta hele klokken? Oi, det var litt mye da. 15-20 minutter. 220 grader, folkens. Jeg har jo kjøpt denne boka her til hun, Kristine. Altså det søte liv som hun kaller seg på bloggen. Jeg elsker denne boka. Det er så mye godt og så mye fint i den. Jeg tenkte jeg skulle lage havreflarn-oppskriften. Skal vi se. Da kan jeg jo sette inn den her til og med. Og peip på den. Det første vi skal starte med her er å ta et egg. Jeg liker egentlig ikke å bruke ett egg i den maskinen her, for jeg synes den er litt dårlig på å ta ned bunnen når det er lite ingredienser. Så setter jeg på en skål, så nuller jeg den ut, sånn at det står 0 på vekta. Her skal vi da ha 125 gram sukker. Bare hiver det oppi med det ene egget vårt. Da skal vi lage dette her til en eggdosis. Jeg håper dette går greit. Som sagt så er bolla litt dårlig bolla. Så det begynner jo å bli en eggdosis, men det henger liksom sukker og sånt igjen da, så vi får hjelpe til litt her med å blande litt ekstra sammen. Da satser jeg på at det går greit, at det har rørt seg nå. 1 teskje bakepulver. Og 1 spiseskje hvetemel. Sånn. Rører vi inn dette. Nå har jeg rørt det godt sammen, og nå måler jeg opp til 75 gram smør. Så jeg bare giver det inn i mikroen noen sekunder. Da tar jeg smøret, så heller jeg det oppi. Etter å ha rørt den litt rundt, så tar vi en liten bolle igjen. Nå skal vi 100 gram lettkokt havregryn. Der, 100 gram. Så heller vi det oppi. Så skal vi blande inn det. Det er mye lettere å røre på hånd i den greia her. Se, så digg! Sånn. Og så står det da i oppskriften videre at det skal hviles i 10 minutter. Og mens det da sveller, folkens, hva gjør man da? Jo, da rydder man opp et sepp, putter oppvaskmaskinen og alt sånt. Men selvfølgelig, vi skal jo spise samtidig, så vi kan jo egentlig bare spise litt. Her har vi friesen vår. Nå er det tid for å kose seg litt med fries. Slik, se så digg. Fant jeg kun den guacamolen her i butikken, den er ekstra hot. Så den er ganske sterk på grunn av det er en del jalapenos i den. Så det er ikke min personlige favoritt, men den funker. Sånn cirka. Så tar jeg med meg en urge. Skal vi ta en liten smakeprøve da? Digg som alltid.
Da står det her at vi skal steke kaken i midten, 190 grader, har slått på den. Kakene skal lysebrune i midten og mørkebrune langs kanten. Nå synes jeg det var veldig små, men det skal bli 15 doble, cirka. Og det her utgjør bare, ikke sant, 3 doble. Ja, uansett så er ovnen klar, så jeg setter det inn i ovnen, så ser vi hvordan det blir. Mest sannsynlig, så jeg må bare se hvordan det blir det i ovnen. Oi! Ser de sprer seg? De blir jo faktisk ganske store der inne. 7 doble får jeg da, men det går jo greit. Sånn tipper jeg. Så sykt fascinerende. Jeg tror kanskje jeg må faktisk revurdere hvor nærmere de står. Jeg tror kanskje det blir for nærme. Hvertfall når du ser på de der. Nå er de ferdig. De har stått inne i cirka 6 minutter. Så sykt fascinerende. Jeg synes de er kjempefine. Kanskje litt store, men altså, da trenger man jo ikke spise så mye. Da tar man bare 1 eller 2. Da kjører jeg inn den her og satte på dem ikke spres sammen, men det er stor sjanse for det. Nå skal de faktisk avskjules så lenge at det blir helt kalde, før man kan flytte dem. Se, du ser på de kakene at de tåler ikke mye. Opp. Festet seg ikke så mye, det var bare litt grann der og litt grann der. Nice. Sånn, nå er de helt kalde, så nå er de stive. Det neste jeg gjør nå er da å ta Freia dronningsjokolade. Så smelter jeg den i mikroovnen, det her er 100 gram. Og så skal vi smøre på mellom dem da. Så gnir jeg tynt lag med sjokolade utover. Sånn, så tar vi en annen kjeks oppå igjen. Så skal vi dyppe den ned i sånn her. Sykt kult. Dette ble jo dritbra, tror jeg. Og så skal vi legge den på et fat. Sånn. Så den skal inn i kjøleskapet. De 4 der er med dronningsjokolade. De 3 der er med Freia melkesjokolade. Erfaringsmessig så er Freia melkesjokolade en alt for søt sjokolade å bruke bakverk som er søtt. Jeg tror nok den blir intenst søt, den kjeksen her. Men jeg må bare prøve når jeg fant ut at jeg hadde det. Klokken er nå snart 2 på natta. Så jeg skal ikke smake på kjeksen i dag. Men jeg skal smake på kjeksen i morgensdagens vlogg. Så det jeg kommer til å gjøre nå er rett og slett å avslutte denne vloggen. Fordi jeg nå skal sette meg ned og spille inn Sims-video. Og redigere det jeg får lagt ut til klokka 7. Og så er det natta etter det igjen da. Så det er bare det jeg skal gjøre. Og så redigerer jeg denne vloggen her i morgen i stedet for. Så jeg vil si tusen hjertelig takk for at du så på denne vloggen her. Så snakkes vi igjen i morgen mest sannsynlig. Eller i en annen video om ikke alt for lenge, folkens. Ha det godt!